One black, one white, one tall, one short. Sandviken going to go do great things this season. Hva med deg? Jeg var det samme. Me and Maria both work great together. If I don't score, she scores, so we're going to go get it this year also. Kan du si noe om hvordan dere utfyller hverandre på topp? Hun står jo for hurtigheten, og jeg står for duellstyrke hennes. Så vi gode til å lese hverandre, synes jeg. Så vi begynner å finne mer og mer ut av det, så jeg tror det kan bli spennende tider fremover.